President, jeg av den oppfatningen av at all medisinsk behandling bør være persontilpasset, og det har det nok god vært så lenge vi har hatt medisinsk personell. Således persontilpasset medisin høres ut som et sånt trylleord, men har vi jo fått en definisjon som står i denne utkastet til strategi. Men likevel sier ikke dette noe nytt. Det ikke noe nytt at det forskjell på folk. Det ikke noe nytt at det forskjell på hvordan pasienter responderer på medisinsk behandling. Og det heller ikke noe nytt at vi vet om at genene betyr noe for hvordan legemidler blir distribuert og tatt opp i kroppen. Et eksempel en debatt som har gått i mange år rundt ikke-selektive serotoninopptakshemmere, eller SSRI, som det heter på fint. Det viser seg at 2/3 av befolkningen har effekt, og 1/3 stort sett har bivirkninger. Det kan vi i dag finne ut av gjennom genetisk testing, og det gjøres i dag i ganske stor utstrekning i norske miljøer. Men det er en interessant interpellasjon, men jeg tror ikke det sånn at hvis bare Norge kommer i front på det området her, så har vi løst alle verdens problemer innenfor medisinske fagmiljøer, for dette henger nøye sammen med et par forhold. Det ene er forhold til bioteknologilovgivningen. Hvor langt vil vi gå? Hva er det vi skal kartlegge? Vi har en viktig debatt rundt det når vi skal revidere bioteknologilovgivningen til høsten. Det andre er forholdet til prioritering, som statsråden nå var inne på. Dette er ikke gratis. Det store volumen av pasienter, de vil fortsatt måtte få standardbehandling. Hvis i hvert fall jeg får rett, så tror jeg det blir sånn. Det må være nok å vise til de diskusjonene vi har i dag rundt innføring av ny kreftmedisin, der det hele veien er et stort spørsmål om hvor mye ressurser vi har, og hvor mye vi skal bruke på dette. Vi har en tendens til i politikken at vi finner et nytt ord, et nytt fenomen som vi sier dette er løsningen, dette går vi for. Jeg tror persontilpasset medisin vil være viktig, men ikke det som redder oss alene. Men hvis vi skal lykkes, så er det 2 ting som må på plass. Det ene er forskning, og der mener jeg at regjeringen leverer bra. Jeg mener vi har styrket forskningsbudsjettene både innenfor spesialisthelsetjenesten, men også ikke minst i universitetsmiljøene. Det andre er at vi har en kultur for å ta forskningen ut i klinikken, og der har vi gode svar både i legemiddelmeldingen og ikke minst i helse- og sykehusplanen, nemlig det at en skal satse på forskning helt ut i klinikken. Når vi nå diskuterer dette som er high-end medisin, så må vi ikke glemme kronikergruppene. Det blir litt for lett at vi diskuterer hva som er mulig å få til helt i front innenfor ny medisin, men vi må altså ikke diskutere dette uten å se til kronikergruppene, de som ofte havner litt lenger bak i køen, rehabiliteringspasienter, diabetikere, folk med hjertesykdom, og alle andre deler av helsevesenet. For det er en kjensgjerning at samtidig som vi diskuterer dette, så er det snart en interpellasjonsdebatt vi skal ha om kostholdet i norske sykehjem. Det er også helsekroner. Så jeg synes det er flott at Arbeiderpartiet er utålmodige når det gjelder persontilpasset medisin. Jeg vil anta at de også ønsker å se dette i sammenheng med andre kostnader som vi har i helsevesenet.